Ja, Jonas, 1-0 og vi har tilsynelatende veldig god kontroll. Hva som skjer? Nei, vi føler at vi mistet to poeng her, og vi startet med at vi får utvisning, og da endrer jeg kampbildet, og vi har full kontroll helt til da, og så får vi utvisning, og så får de noen sånne halvsjanser, noen dødballer på slutten her, og så ender jeg med at de får scoring på en corner helt på slutten, og det skal ikke skje, og det er bittert, for det kjennes ut som vi har tapt egentlig, så det er dårlig av oss, rett og slett for dårlig. Det er jo en kamp der vi rullerer litt på laget og får brukt litt spillere som ikke har fått så mye kamper i siste. Er det skyldes det at rytmen i laget blir litt forstyrret, at det går opp i liminga på slutten? Jeg synes vi har egentlig god kontroll helt til utvisningen, og da snur det helt. Så det er naturlig når vi får en mann mindre, og de får litt blod på tann, så snur kampbildet. Men sånn, jeg synes vi har god kontroll ellers, og jeg tror vi hadde landet den kampen her hvis vi ikke hadde fått utvisningen. Men sånt skjer, og når vi får den utvisningen, det blir sånn det blir, så skal vi rydde unna på dødball, og vi slapp inn et dødballmål med forrige kamp, og nå var min mann som skort, så det må vi få luka bort, for det kjennes litt for enkelt da. Det er vel ikke en spesielt bra corner som er slått der, så det er rett og slett for dårlig også.